Ande på den treplassen, ja. Og så må han bruke av seg et halv hukkong og stort dato. Den gang må han komme seg opp i treet. Men han i forhånden og klipp mot han altså. Morgan Brød foran og Magnus Haaland. Foran Svila Ruttan og Noah Melland. Og så det Sola Ruttan med. Jørgen Hovre på treplasset foran Emil. Og her har det vært puttedag, så her blir det spennende å se hvem som skal sukre semifinale. Følger A- og B-finaler. Men Morgan har lyst til å sukre. Og det Magnus og Noah.